Jeg har blitt sponset av Premium White, som er et tannblekningssett, eller kit, som gjør at du får hvitere tenner. Og jeg fikk det i går, så jeg tenkte at jeg skulle vise dere hvordan jeg gjør det. Jeg har ikke gjort det før. Så ja, så dere kan få bli med å se. Du får en sånn her en. Den ligger alt sammen oppi. Og da har du først en sånn her. Det er bare en sånn vanlig greie som du kan ha de der tannskinnene oppi. Og så har du tannskinnene, de her. Og de skal du visst først begynne, du skal koke disse her først. Da tar du ut av veien, og så koker du vannet, tar ned igjen i tannskinnene, og så biter du på den sånn at det former seg etter dine tenner. Whitening gel heter den, og det er liksom den som du skal ta ligger inne i skinnet, eller tannskinnet. Så det er liksom geléen som gjør at de blir kvitt. Men det viktigste, det er den her, Activator Spray. Det er i hvert fall den aller viktigste delen i hele prosessen. Det er sånn at hvis du glemmer den her, eller hvis du ikke gjør det skikkelig, da kan du minske resultatet med liksom sånn halvparten. Ja. Så den er veldig viktig. Og så til slutt så har vi med denne her, som er den LED light. Så den er viktig for meg, den skal du ha her, når du har tatt tannskinnene på. Og alt sammen skal stå i til sammen 25-30 minutter. Så jeg tenkte jeg skal bare begynne nå. Begynne med å pusse tennene. Og ikke med tannkrem, da skal du spraye den her på 3 ganger. Og så skal vi se. Spraye med tannkosten 3 ganger. Og så skal du pusse i 60 sekunder. Munnen blir helt tørr, for at hvis den er våt eller fuktig, så påvirker det blekningsprosessen, så munnen din må være liksom helt tørr. Ofte kan det være lurt å bare tørke liksom tennene og lippene. Så tar jeg litt sånn gelé og tar rundt kanten, altså mot der som skal treffe mine tenner. Jeg kan ta det riktig vei først og begynne med. Og så er det bare til å liksom gnide litt utover, sånn at det kommer over alt, for det skal jeg gjøre. Sånn. Første forsøk. De lyser jo opp med en gang. Skal vi se. Det her er sykt.
jeg synes jeg det er redigert. Så det ser veldig bra ut, og jeg er veldig fornøyd. Kjente å smile hele dagen. Men for å få maksresultat, eller liksom best resultat, så er det sånn etter fire omganger. Og det her er bare etter én. Så etter fire kommer jeg til å blende folk, liksom. Yes, da må jeg bare si takk for meg, og takk for at du så på. Hvis du vil også ha premium white, kittet og hvite tenner, så går det an å bare trykke på linken nedenfor. Og der står det liksom alt du trenger å vite for å bestille. Så klikk der below, og så snakkes vi. Se på tennene mine da! Det er sjukt!